Hei, jeg heter Magnus Børmark. Jeg skal bare si at hvis du mellom 16 og 21 år, så har du mulighet til å melde deg på en mesterklasse med bandet 22, som jeg spiller i. Det blir holdt i forbindelse med ungdomsfestdagene, og der skal vi coache dere da, over 6 dager, der vi bare i forhold til å få hente fram potensialet i forhold til å uttrykke musikken live, hvorfor vi driver på og ha det. Og det hele avsluttes med at vi spiller konsert sammen da, der vi spiller med 22, og det 3 band da som blir med på denne mesterklassen. Så send link, video, lyd, noen få ord til mesterklasse 22 at olavsfestdagene.no, så kanskje vi innen 4. juli